I fjor vår ble bassenget i Kjell Nupens fonteneanlegg i Otterdalsparken malt i en farge som ikke samsvarte med Nupens intensjon for verket. Noe som ga anlegget et helt annet uttrykk enn det opprinnelig hadde. Etter å ha søkt i skriftlige kilder og funnet rester av den originale malinga, er vi nå sikre på at vi klarer å ivareta Nupens ønske om å skape dybdevirkning i bassenget. Alle kunstverk i Kristiansand kommunes kunstsamling er vernet av åndsverkloven. Vi er glad for at Fonteneanlegget igjen fremstår slik Kjell Nupen planla, og ønsker små, store velkommen til å leke og hygge i et av våre aller fineste uterom.